En kan faktisk snart begynne å spørre seg om hva er det som egentlig skjer. Arbeiderpartiet, som har brukt omtalt seg selv som det partiet som har bygd landet, som har vært på industriens side, og som snakket om at det skal være lys i husene. Det er tydeligvis en linje som de har for lengst forlatt. Helgens landsmøte i Arbeiderpartiet, som ble omtalt som et viktig politisk verksted, fremstår ikke mer som akkurat det. Så når vi nå behandler dette forslaget som representantene fra Arbeiderpartiet fremmer før landsmøtet, ja, så bare fylles inn i rekken av overraskelser. Hva er det egentlig som skjer, president? Men det overrasket sjømatnæringen, og det overrasket dem heller ikke at sjømat ikke ble nevnt som en vinnernæring. Sjømatnæringen, som virkelig er en av landets vinnernæringer, har skapt optimisme, bidrar til arbeidsplasser, og som ikke minst bidrar med utrolige inntekter til vårt velferdssamfunn. Den ønsker altså Arbeiderpartiet å ta kontroll over. De vokser vest nok for mye. De tjener for mye penger, ifølge Arbeiderpartiet og venstresiden i politikken. Penger som tjenes og som reinvesteres i en kapitalintensiv næring. Er det noe vi virkelig har sett på våre komitéreiser og på mine egne reiser i Norge, så er det nettopp hva sjømat og havbruksnæringen har bidratt med av aktivitet og bosetting langs kysten. Jeg tør ikke tenke på hvordan konsekvenser et sånt forslag ville fått om det har fått flertall for aktiviteten vi ser i dag. I forrige uke så var komiteen på Austevoll, hvor vi i praksis virkelig fikk se hva næringen har bidratt med av arbeidsplasser, bolyst og investeringsvilje. Det finnes mange flere sånne eksempler langs kysten oppover. Skal næringen rammes av et sånt vedtak, som jeg opplever gir en stor grad av usikkerhet for næringen, så skjønner de fleste at dette vil få konsekvenser som vi i dag ikke ser rekkevidden av. Næringen er som sagt kapitalkrevende. De fleste selskapene er delvis eller helt integrerte selskaper, ifra smolt til slakteri, eller matfiskanleggene har langsiktige kontrakter med dem her. Å skulle innføre tidsbegrensning overfor dem som innehar en oppdrettstillatelse, vil bidra til usikkerhet i næringen og kunne medføre store konsekvenser for andre tilliggende næringer, som har behov for forutsigbarhet, behov for å kunne si til banken sin at min aktivitet har et godt og langsiktig framtidsbilde, og ikke sånn at det skal bli, sånn det kan bli hvis Arbeiderpartiet sitt forslag har fått flertall. Høyre og regjeringspartiene tar ansvar for at sjømatnæringen er en av vinnernæringene, og vi vil legge til rette for at det skal de også være i fremtiden. Takk.